Da vi I gang. Velkommen til den første informasjonsfilmen I IKT-MOOC 2017. Dette informasjonsfilmen for uke 35, og slike informasjonsfilmer de kommer vi med jevnlig. Ikke nødvendigvis hver uke, men når vi føler at det noe å fortelle til dere som det viktig at dere får med dere. Vi skal prøve å holde de så korte som mulig, og så komme med de så sjelden som mulig, men det viktig at hver gang det kommer en ny informasjonsfilm, så det viktig at du ser hele den filmen, for den har da viktig informasjon I seg. Vi sender ut en kunngjøring når det kommer sånne ting. Det finner du enten øverst på siden, som du ser her, så legger kunngjøringen seg øverst, eller så går du bort her på kunngjøringer, og der finner du alle de kunngjøringene som vi har hatt I kurset så langt. Vi legger også ut informasjonsfilmen på forsida I Facebook-gruppa aller øverst. Det noe viktig at alle har sett denne introduksjonsfilmen til kurset og sett hele. Det der du får den meste av praktisk informasjon I dette kurset, I tillegg til de små korte videoene som vi legger ut med jevne mellomrom. Vit også at jeg har lagt ut PowerPoint-presentasjonen jeg bruker I filmen, så hvis du har et eller annet du skal huske, så kan du bla deg gjennom slidene fra presentasjonen her. Dette en embedda presentasjon fra slideshare.net. Så over til denne uken. Tema digitale notater, og nå skal jeg bla meg ned her og se på hva som skal leveres. Og søndag 3. September klokka 23.59 så det altså 5 oppgaver som skal leveres. Dette jo vårt forslag til progresjon for deg. Leverer du innen denne tiden, så vil sensor nummer 1 rette oppgavene dine. Og hvis du får underkjent på en av oppgavene, så vil du få vite hvorfor, og så får du muligheten til å levere på nytt igjen før endelig eksamensfrist, som 15. november. Så det som skjer med modul 1 etter at fristen gått ut 3. september, da setter vi opp en ny frist, og det eksamensinnleveringsfristen 15. november klokka 14.00. Og da vil den automatisk legge seg I bånd, for disse innleveringene de organisert etter dato. Du står så selvfølgelig helt fritt til å levere akkurat når du passer deg før 15. november, men jeg vet at mange synes det all right å få en sånn liksom kvalitetssikring på at det stor sannsynlighet på at man står på eksamen, og at man følger denne progresjonen som vi har satt opp. Så vi anbefaler, ligge I forkant av disse innleveringsdatoene, så retter sensor 1 oppgaven din, og så kommer sensor 2 etter hvert. Og når sensor 1 og 2 enige, da oppgaven godkjent og bestått eksamen. Men husk at endelig eksamens bestått, det kan du ikke lese ut av Canvas, det får du på studentweb innen 3 uker etter 15. november. Så må vi igjen minne om at spørsmål knyttet til kurset skal ikke stilles I Facebook-gruppa hvis det knyttet til enkeltmoduler. Hvis det generelle spørsmål, så kan det skje på Facebook, men det knyttet til moduler, så vil vi at dere går inn her på diskusjoner, og går inn I den aktuelle modulen du lurer på noe I, trykker inn, leser igjen det som der fra før, og eventuelt poster et nytt innlegg som vi skal prøve å svare på etter beste evne. Og vi vil ikke ha personlige meldinger, fordi at det sånn at vi ganske mange I dette teamet som gir disse tilbakemeldingene til ulike døgnets tider. Og med det så vil jeg introdusere en ny tjeneste for dere. Det det som heter veiledningstjenesten vår. Ut fra en avstemning vi hadde I uka som gikk på Facebook, så valgte dere, hele 65 av dere, sa at fra klokka 20 til 22 på kvelden den beste tida I forhold til veiledning. Vi har begrenset med ressurser, så vi kan ikke for eksempel imøtegå alle disse valgene som kommer opp her. Så ut fra de valgene dere gjorde, har vi nå valgt at vi skal ha en supporttjeneste, veiledningstjeneste I det faglige innholdet. Vi skal gå og titte på tidene, fra klokka 20 til 22, søndag, mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. Ut fra statistikk fra tidligere, så vet vi at veldig få studenter studerer på fredag og på lørdag. Og derfor har vi valgt å konsentrere oss om søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, så man kan få hjelp. Det jo først og fremst sånn at vi ønsker at du skal stille spørsmål I diskusjonsforumene, og
Disse veilederne våre, de vil overvåke diskusjonsforumene, så du får relativt raskt svar innenfor den tiden. Du får det som regel gjennom hele døgnet ellers også, men da er det garanti for at du vil få svar. Hvis du ikke klarer å løse et problem i forhold til å stille det i diskusjonsforumet, så er det mulig med individuell veiledning. Og det du gjør da, da går du på Skype for Business. Skype for Business, den får du når du laster ned Microsoft Office fra tjenesten til Høgskolen i Østfold. Når du logger inn på portaloffice.com, som du ser på skjermen her hos meg nå, så kan du trykke på Installer Office 2016, og da har jeg blitt fortalt at når du installerer den, så får du også med programmet som heter Skype for Business. Og på Skype for Business, der går du inn, og så skriver du inn adressen som er iktmuk@hioff.no, og så trykker du på Enter. Da får du opp et lite vindu slik som jeg har her, og da kan du trykke på å ringe med video, eller ringe med bare lyd. Fordelen med å ringe på Skype for Business, det er at da kan du dele skjermen din og vise veilederne våre hva du har problem med. Og veilederne kan faktisk, hvis du gir tillatelse til det, også overta kontrollen på din PC og vise og gjøre ting sammen med deg for deg. Dette er en tjeneste vi aldri har prøvd før, så det blir veldig spennende for oss også å se om dette her fungerer, og om det er en interessant tjeneste for dere. Hvis det viser seg etter en måned eller to at dere ikke har brukt tjenesten i det hele tatt, så vil vi vurdere å legge den ned. Men foreløpig så er det altså disse tidene vi snakket om, søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Fra klokken 20 til 22 så kan dere få ekstra veiledning i forum og direkte på Skype for Business med en videosamtale eller en lydsamtale. De koselige karene du møter der, det er Bjørn og Hans. De vil være tilgjengelige til litt forskjellige dager og være der inne og svare på spørsmålene dine. De er IKT-spesialister, de er utdannet lærere, de jobber som lærere ute i skolen og har nå blitt tilknyttet teamet sammen med meg og Ilka i forhold til de som skal veilede dere i dette kurset. Jeg håper alle studenter har vært gjennom forkurset, som inneholder mye viktig informasjon. Et av punktene vi tar opp der, det er brukerkontoer. Du må jo opprette utrolig mange brukerkontoer i dette kurset. Og her er det lett at passord kommer på avveie. Jeg ser også passord safe og det vi omtaler i forkurset på det punktet. Men så er det noen som gjerne ikke vil blande privatliv med skolelivet sitt, og derfor kommer vi i løpet av en ukes tid til å sende ut en invitasjon til høyskolekontoen deres om å opprette en Høgskolen i Østfold Google-konto. Dette er høyst frivillig om du ønsker å gjøre det. Fordelen med det er jo at da kan du skille privatliv og skoleting, og så vil du også få tilgang til en del andre tjenester og mye større lagringsplass i forbindelse med den Høgskolen i Østfold Google-kontoen som du eventuelt da velger å opprette. Den vil eksistere så lenge du er student på Høgskolen i Østfold, men når du er ferdig som student, så vil sannsynligvis denne kontoen avvikles.